Og så til spørsmålet mange kvinner har stilt seg. Kan det være at også mannfolk har noe à la PMS? En av Ekkos lyttere mener i hvert fall helt bestemt at menn har humørsvingninger og dårlige perioder. Og spør om det kan være sånn at også menns hormonbalanse kan være noe variabel. Torkel Jenterud, hvordan er humøret ditt i dag? Jeg har vært litt grinete, Ellen, men nå er det på vei opp. Ja, det er bra. Hva det skyldes får du kanskje svar på fra forskerne i dag. Så nå overlater jeg like så godt mikrofonen til deg og forskerne i Abels tårn. I 1576 så skrev han et oppgave. Hvis de prøver å lete etter sammenhenger. Som forskere så stiller vi opp forskjellige hypoteser. Jeg må si at jeg synes det er en utrolig god idé av pungdyra å føde barn så tidlig for oss som har vært gjennom fødseler. De som synes det er interessant, de synes det er vanvittig interessant. Abels tårn. Og nå er humøret helt på topp. Velkommen til Abelstårn. Ja, dagens panel som skal blant annet svare på dette her med hormonsvingninger hos menn og andre spørsmål, for eksempel om det alltid tilbakevendende og alltid like spennende tema tidsreiser. Det er teoretisk astrofysiker Øystein Elgerøy, og så har vi kjernefysiker og rosa-blogger Sunniva Rose. Og vi har biolog Glenn Peter Setre. Vi skal starte med deg. Du har altså en rosa-blogg, eller roseblogg heter den, Sunniva. Ja. Og der skriver du om hva? Om kjernefysikk og forskning og sånn. Så det er rosa-blogg møter vitenskapsblogg møter mamma-blogg. Ja, for du er også stipendiat på Universitetet i Oslo her. Ja. I kjernefysikk. I kjernefysikk. Nettopp. Reaktorteknologi liker jeg å kalle det, men det er vel kjernefysikk, ja. Jeg må bare spørre om, altså en rosa-blogg, der ligger jo en del føring på hva det skal innbefatte. Ja. Har du styling-tips for forskere og Ja, altså i hvert fall sånn at det er tipset for eksempel om at det er lurt å bruke vernebriller når du skal helle flytende nitrogen for eksempel, eller labfrakk for å beskytte klærne og ja. Får du noen liksom, finnes det noen vernebriller som ser litt freshe ut på markedet, eller? Og da burde du egentlig spørre en kjemiker, for de har mer peiling på dette, men jeg fikk jo en kommentar fra en stipendiat i kjemi på NTNU, som synes det var veldig morsomt med den rosa-bloggen, for hun var Gløshaugens eneste innehaver av rosa labfrakk. Oh. Så hvis du liksom er inne i det, så finnes det nok mer fancy labbriller og frakker. Så, Ja, ok. Det viktigste er at de beskytter øynene da, ja, nettopp. Faktisk. Det vi egentlig skulle snakke om i dag, det er jo noe langt mer seriøst, tenkte. Ja. For det handler om noe som mange har fryktet i det siste, nemlig at Iran kanskje skal utvikle kjernevåpen. Ja. Og da har det vært mye snakk om dette med anriket uran, at de har nå fått så mye høyanriket uran og så videre. Og du skal rett og slett forklare oss, hva i all verden er det man snakker om da? Ja, altså jeg synes at det blir liksom ofte en sånn salig blanding av, når vi snakker om anrikning av uran, så blir det liksom uran, anrikning, høyanriking, reaktor, bombe i en sånn god blanding. Og for eksempel da, et eksempel på det som jeg legger merke til er jo da at når danske kanalen TV2 melder at nå har Iran fått en ny reaktor for å produsere høyanriket uran, så er jo det er jo helt feil. For med en reaktor så anriker man ikke uran. Men jeg tenkte jeg skal starte med hva er egentlig anriket uran? Ja. For det tror jeg det er mange som egentlig ikke vet. Det er liksom noe skummelt. Ok, vi kan starte. Hvis jeg går ut nå, og så graver jeg litt bak i hagen her, så plutselig så finner jeg 100 plutselig, kilo uran. Plutselig finner du 100 kilo uran rett ute her. Mm. Kan jeg putte det opp i en bombe, og så sprenger den? Nei, det går veldig dårlig. Okay. Fordi at naturlig uran, sånn som vi finner det, det består jo av over 99% av uran-238 og under 1% uran-235. To forskjellige typer. To forskjellige typer, og uran-238 har tre nøytroner mer enn uran-235, og er da dermed tyngre. Mm-hmm. Tre nøytroner tyngre. Og det er uran-235 som er dette edle, fine, spaltbare materialet som vi er interessert i, men som sagt, naturlig uran er absolutt ingen bombe. Så vi må anrike det. Og hva er da anrike? Jo, da ønsker vi å øke andelen av det fissile uran-235 til, hvis vi skal lage bombe, så ønsker vi å øke den opp til nesten 100%. For det er vel sånn at det er mer ustabilt, da? Det er kanskje derfor det finnes mindre av det ute i naturen også? Ja, så grunnen at det finnes mindre av det ute i naturen er at det har en kortere halveringstid. Ja. Så uran er jo et av få stoffer som er, som vi, altså, de har ganske lang halveringstid,
allikevel, for det finns jo fortsatt ennå. Ok, så jeg har gravd opp 100 kilo. Ja, du har gravd opp 100 kilo, og da har jeg 1 kilo med brukbart bombemateriale, så har jeg 99 kilo med litt sånn dårlig uran 238. Ja, så det vi da gjør at da putter vi det inn I en centrifuge, sånn som du gjør når du har det våte tøyet ditt, og du skal gjøre det tørrere, så centrifugerer du det, og da vil jo da, fordi de har forskjellig masse, de veier forskjellig, så det veldig, veldig liten forskjell, så vil du da... så vil jo centrifugalkraften gjøre at du får det tunge uran 238 liksom ut til kantene og mer av det lette uran 235 I midten. Mm. Og så men altså det jo ikke like enkelt du putter jo ikke inn I centrifugen på oppvaskmaskinen din akkurat. Det litt større anlegg og litt mer komplisert enn som så, men det det prinsippet der. Så du får skilt det fra hverandre? Du får skilt det fra hverandre, du fysisk skiller det fra hverandre, fordi at det kjemisk så oppfører det seg helt likt. Sånn det med alle, altså alle stoffer, alle grunnstoffer har forskjellige isotoper, og kjemisk oppfører de seg på samme måte uansett hvor mange neutroner de har, men de oppfører seg da fysisk, altså for eksempel da, I forhold til dette med centrifugalkraften. Så, men så målet mitt da, det at jeg skal da centrifugere disse 100 kiloene og stå igjen da med 1 kilo bombemateriale og så kaste resten? Det målet ditt hvis du skal lage bombe. Ja. Så jo spørsmålet da, det, jeg kan ikke svare på om Iran holder på med det eller ikke. De har jo hatt et atomvåpenprogram tidligere I hvert fall. Mm. Men det IAEA har meldt at de nå, de vet at de anriker opp til 20%. Det vil altså si da at de tar naturlig uran, og så gjør det om slik at 20% av denne ene kiloen med uran, for eksempel, da uran 235, fissilt materiale. Kan de bygge bombe da? Nei, det kan de ikke. Uran, 20% anriket uran regnes fortsatt som sivil bruk av, eller sivil anrikningsgrad av uran. Det betyr brensel til kjernekraftverk? Det betyr, det kan være brensel til kjernekraftverk, eller spesielt da ubåter og hangarskip bruker gjerne sånn, altså vi kan godt kalle det også høyanriket uran, for høyanriket uran, det et relativt begrep, det ikke et vitenskapelig begrep, kan du si, fordi 20% kan man si høyanriket, men hvis vi snakker bombe, så snakker vi 95, kanskje nesten 100% som høyanriket. Okay. Så for bombe så 20% lavt anriket. Det ikke bombemateriale. Ok, så du sier at det sivil, så det lovlig det du holder på med, hvis, så lenge, altså innenfor internasjonale lover, så lenge det faktisk... Faktisk, opp til 20% så holder de seg også innenfor de internasjonale lovene. Så det dette da IAEA melder om, at de gjør, men hvorvidt Iran holder på å utvikle bomber, det jo ikke noe jeg kan si noe som helst om. Vi får jo håpe de ikke gjør det, men som sagt, men det noe bra også, selv å anrike veldig høyt, for ja, man får mye mindre avfall av det. Så hvis du ikke skal lage bomber, så det kjempebra å anrike veldig høyt. Ja. Høres bra ut. Det her handler jo egentlig litt om det at disse stakkars journalisten som skriver om dette her kanskje ikke har helt den store forståelsen for hva det innebærer at høyanriket eller lavanriket eller hva man bruker. Og det også noe du skal snakke om, Glenn Petter Sætre. For I det siste så har vi hørt mye om den nye superhybrid-haien. Det kan du blant annet lese om I norske aviser. Ja, det stemmer det. Den kanskje ikke så super allikevel. Det har tatt litt av dette her, så jeg kommer over denne saken I en norsk avis, og jeg stusser litt, for det var liksom veldig, det var krigstyper, verdens første hybridhai, og dette liksom veldig sjeldent og unikt, og denne hybriden blir fremstilt da som muligens en veldig sterk type hai som kan fortrenge de andre og forskerne frykter at denne skal ta over og sånt. Ja. Og kanskje det mest bizarre da, at de skriver at, at denne hybridiseringen at det kan være en tilpasning for å møte klimaendringer. Okay. Så at de liksom hybridiserer for å tilpasse seg til klimaendringer. Og det... Jeg har kanskje ikke så tid til å gå inn på hvor galt det vitenskapelig, men... Men du tror ikke haiene har vært på COP 15 og... Nei, altså, jeg kan sammenligne det med at... det en uttalelse som kan sammenlignes med at jorda går rundt sola I den banen den gjør, for at det skal være passelig varmt her. Ja, det det noen som mener. Så det liksom noe med årsak og virkning, og det å tillegge hensikter som litt bizarre da. Ja, hva det som egentlig har skjedd? Hva sannheten? Ja, nei, altså, det jo en studie som ligger til grunn. Det noen australske forskere som har gjort en solid arbeid, vil jeg si. De har samlet DNA-prøver fra hai langs kysten av Australia og funnet da, at to nært beslektede haiarter, de
hybridiserer av og til og danner hybrider, og noen av disse hybridene tilbakekrysser også med foreldreartene. Og disse forskerne veldig opptatt av bevaringsbiologi, så de vet jo forløpig ikke så veldig mye om systemet, men de diskuterer litt fram og tilbake om hva som kan være viktig i bevaringssammenheng da, når man har lært etter at disse har en hybridiserer. Og så har de holdt en pressekonferanse om dette her, og så gikk det veldig galt. De har skrevet en pressemelding og sendt rundt, og den har da journalister grepet fatt i, blant annet i USA. Og så har de da misforstått en god del av det forskerne forsøkte å formidle, og så har de, for å selge historien, kanskje spadde på litt ekstra, og man får liksom den her superhigh-historien. Og så har de da tatt helt av, ikke sant, og dette her har gått jorda over, og disse stakkars forskerne, de må jo bare klø seg i huet over all den uønskede oppmerksomheten, vil jeg tro. Ja. Og faktisk da, så har de nå fått noen av de største avisene, så som Washington Post, til å delvis dementere den første populære vitenskapelige artiklen, da, hvor de da presiserer hva forskerne faktisk har vist og ikke har vist. Jeg regner med at det ikke stod med krigstyper på forsiden. Jeg tror ikke det. men altså, for å vende tilbake til det du egentlig fant, da, så denne her to haier som krysser hverandre, er det liksom som en elefant parer seg med pungrotte? Det ikke det? Det det ikke. Dette her to haier som veldig like. De heter svarttyphai, australisk svarttyphai. Så det så det ikke engang pudel med Grand Duan nå? Nei, jo, altså, det det nok. Altså, hund, ulv, kanskje noe sånt nå. Okay. Men altså, det at nært beslektede dyr hybridiserer, det ikke sensasjonelt. Av dyr som undersøkt, så anslår man at det drøyt 10% som, av artene som hybridiserer med minst en annen art. Ja. Så hybridisering i seg selv ingen sensasjon. Ja, vi sitter jo antagelig her med litt neandertal-gen i oss begge to. Det har jo gått relativt bra ned. Det ting som kan tyde på det, ja. Ja. men det med at... Hvor tok de det fra det, at de gjorde dette her for å... tilpasse seg klimaendringer da? Hvordan de har greid å lese det ut av artiklen, det skjønner jeg ikke helt. Men kan de klare seg bedre hvis... Ja, jo, altså, du kan si at disse to haiartene har jo litt ulike tilpasninger. Så den australske, den mer tilpasset tropisk klima, mens den vanlige svarttyphaien, den har er mer generalist da, og kan også leve i kaldere vann. Og de har da funnet disse hybridene i vann som litt kaldere da enn der den rene australske vanligvis oppholder seg. Ja. Så det vel kanskje der en misforståelsen har sitt utspring. Ja, fortsatt så ser jeg ikke helt at den skulle klare seg hvis vannet ble et par grader varmere. Nei. Nei, det blir jo helt motsatt, ikke sant? Motsatt. Ja. Ok, men det vel kanskje lærepengen her at man skal ikke alltid tro på det man leser i avisa. Nei, og det kanskje en oppfordring kanskje også til journalister å være flinke til å sjekke fakta, og kanskje til og med oppsøke de som har gjort studien. Mm-hmm. Bra moral i denne historien der. Vi skal se om vi kan ta det til oss her i Abelstolen. Jeg kan ikke love. Øystein Ennegarøy, før på tampen av året så ble det Nobelpriser delt ut, blant annet i fysikk, og da gikk det til de som hadde oppdaget at universet utvider seg. Og der kommer det en litt sånn mystisk størrelse inn i bildet, nemlig mørk energi. Sorry, stopp. Ikke mørk materie. Veldig viktig presisjon. Og nå det sånn at en stor studie satt i gang for å finne ut litt mer om denne mørke energien. Den skal du fortelle litt om nå, men først må du nesten si litt, hva vet vi egentlig, hva mørk energi som... Kort og det blir veit. De som fikk Nobelprisen nå i desember, de fikk den ikke bare for å oppdage at universet utvider seg, det visste vi fra før, men at universet utvider seg fortere nå enn det gjorde før. Ja, og det akselererer. Akselererer, ja. Og det var en stor overraskelse. Fordi hvis tyngdekraften oppfører seg sånn som vi er vant til at den gjør, så burde universet utvide seg saktere og saktere etter hvert som tida gikk. Som når man kaster en ball opp i lufta, og den går saktere og saktere før den snur. Nettopp. Ja. Så hvis det som de fant, at universet utvider seg fortere og fortere, så må det skyldes et eller annet merkelig. Og dette merkelige kaller vi mørk energi, og så prøver vi å finne ut hva det er. Og det flere studier som pågår, og som planlagte for å prøve å finne ut mer av egenskapene til dette mystiske stoffet.
Men nå denne uka her så kom det noen foreløpige resultater fra et studie som heter BOSS, som står for Baryon Acoustic Oscillation Spectroscopic Survey. Ja, det var vanskelig navn, men fin forkortelse. Ja. Ja, det nettopp. Det de forsøker å gjøre, det rett og slett å finne ut hvor mye universet har utvidet seg mellom forskjellige tidsepoker. For da vet du hvor fort det har utvidet seg, og da kan du si noe om hva altså skille mellom ulike teorier for hva det som forårsaker denne akselerasjonen. Ja. Nå skal vi ikke gå veldig dypt inn i dette her, for det tror jeg blir litt vrient, men går det an å skissere altså hvordan i all verden man kan måle det? Altså, vi lever nå i akkurat nuet, og så skal man si noe om hvordan universet har utvidet seg for ikke, 1 milliard år siden, 10 milliarder år siden. Hvordan? Det man bruker da, det rett og slett det enkle faktum at lyset bruker endelig tid på å nå oss, så at jo lenger ut i universet du ser, jo lenger tilbake i tid ser du. Og det de gjør her, det å kartlegge fordelingen av galakser i universet ved ulike tidsepoker. Og uten at du skal gå veldig nøye inn på det akkurat nå, så i det kartet over hvordan galaksene ligger spredd rundt til forskjellige tidsepoker, så finnes det en karakteristisk lengdeskala. Modellene sier oss at hvis de tankene vi har om hvordan struktur oppstår i universet riktig, så vil det være sånn at den ser at galakser liker å klumpe seg i bestemte avstander. Hvis du har en klump med galakser her, så det mest sannsynlig at du vil finne en annen klump med galakser innenfor en viss avstand fra den. Fungerer da lyset fra disse ulike galaksene fra ulike tidsalderer, sånn at de sender ut noen linealer da, mot oss, og så ser vi hvor lange disse linealene er? Fordi, det kan du si. Ja. Ja, det var jeg fornøyd med den. Ok, men dette her skal lede, det kommer ikke så veldig mye spennende resultater akkurat denne uka her. Nei, de fortalte oss stort sett det vi visste fra før, at alle observasjoner vi har til nå tyder på at det energien til det tomme rom, vakuumenergien, som får universet til å utvide seg fortere og fortere. Og at det ca. 70% av universet som består av dette her. Nettopp. Men, men det kommer en studie med et enda bedre navn enn BOSS. Ja, hvis de får penger til det, så skal de utvide denne studien her til å lage et svært kart med 20 millioner galakser. Og det studiet skal selvfølgelig hete Big Boss. Bra. Vi tar ukas lyttespørsmål. Abelstårn. Hvordan kan det egentlig ha seg at... Hvem som fant ut at... Hvorfor det sånn at... Hvorfor enkelte stoffer... Men hvordan var det de... Abelstårn. Hva? Hvem? Hæ? Hva? Hvordan da? Hvorfor? Hvordan? Hvordan? Vi starter med deg, biolog Glenn Petter-Sætre, og det et spørsmål om mannlige hormoner. Jeg har et spørsmål som nok skal rettes til en som vet noe om menneskekroppen og dens funksjoner. Kvinners syklus, PMS, og herved tilhørende humørsvingninger omtales som et faktum. Hvis jeg selv ekstra hissig eller følsom over noen dager, har jeg lett for å tenke at det nok hormonelt. Så første del av spørsmålet vel om dette stemmer. Blir kvinner styrt emosjonelt av sine hormoner? Så til hovedspørsmålet. Alle som har bodd sammen med en mann vet at de også kan ha humørsvingninger og dårlige perioder. Hvis det nå sånn at humøret påvirkes, blant annet av hormoner, har menn også svingninger i sin hormonbalanse? Har menn en hormonell syklus, eller den jevnt over ensartet? For å forenkle det heller litt, påvirker hormonene i en kvinnes syklus hennes humør, og har menn en tilsvarende syklus? Min interesse i emnet kommer ut fra en generell underminering av kvinner som uforutsigbare og hormonelle. Dette et faktum eller en myte? Ja, Glenn Petter. Ja, først og fremst må jeg si at det et herlig spørsmål. om kvinner styres av hormoner? På den måten at hormonbalansen, eller hormonspeilet, med på å forme sinnsstemninger og humør. Og hos kvinner med en menstruasjonssyklus, så det da forandrer hormonspeilet seg gjennom en månedlig syklus.
Og det påvirker humøret I en ganske sånn, skal vi si, fin sinussvingning. Og hva betyr egentlig begrepet hormonspeil? Ja, hormonspeil, det betyr altså, vi har mange forskjellige hormoner I kroppen, kjønnshormoner, og speil, det sier altså om den relative mengden av de ulike hormonene. Ja, så vi kan slå fast at det stemmer for kvinner. Ja. Ja. Hva med menn? Ja, altså, kvinner og menn I utgangspunktet like, heldigvis. Så også menn påvirkes av kjønnshormoner og kan få med ulikt humør og ulike sinnsstemninger avhengig av hvilke hormoner som dominerer I omløp I kroppen. Mm. Så det mest likheter, men det også forskjeller. Altså vi har, men menn har ingen... Men har vi syklus? Det akkurat det. Altså menn har ingen menstruasjonssyklus. Så svingningene I menshormonspeil, for å bruke det fine ord igjen, ikke så regulært som hos kvinner. Så det Men kan en mann ha helt konstant, altså hvis jeg... lever et veldig regulært liv og står opp på samme tid og spiser den samme maten hver eneste dag og alt mulig rart? Nei, for det endrer seg også gjennom livsløpet. Altså du har produsert mer testosteron som ung, så altså, unge gutter der med mer ville og gale og sånt. Og nedstemthet det kanskje vanligere blant eldre menn som har... mindre testosteron. Mm. Så det holder ikke å bare leve stødig, altså. Mm. Men altså, yttre faktorer kan påvirke hormonbalansen ganske raskt, så for eksempel stress kan redusere mengden testosteron og forårsake nedstemthet og til og med depresjon. Okay. Men det sånn at det kan variere mye hos menn også, altså like mye som hos kvinner? Kan man snakke om, ja? Ja. Kan man snakke om at man kan få mansen? ja, hvorfor ikke? Altså, gjerne mansen, men altså, den ja, da ikke en månedlig syklus. Nei, ok, men det kan variere mye hos menn også. Ja, visst. Så det ikke noe særlig grunn til å bruke dette, at det bare kvinner som ustabile? På ingen måte. Og på ingen måte. Fint, vi tar neste spørsmål, og det går til deg, Sunniva. Det handler om stråling og kreft. Hvorfor bruker man radioaktiv stråling I kreftbehandling når det farlig med slik stråling? Nå ikke du lege, men du kan litt om stråling. Jeg kan litt om stråling, og svaret jo på en måte åpenbart. Hvorfor bruker man det fordi det farlig? Jo, nettopp fordi det farlig. Altså, cellegift heller ikke bra for deg, men det jo kreften du prøver å drepe. Så man bruker da ioniserende stråling, og ikke radioaktiv stråling. Nei, hva forskjellen? Forskjellen at radioaktiv stråling et litt sånn sleivete begrep egentlig. Altså, det liksom radioaktivitet eller ioniserende stråling. Ioniserende stråling altså, man mener det samme altså. Så det var bare en liten kommentar. Det heter ikke radioaktiv stråling, det heter ioniserende stråling. Ja, men det kanskje en interessant kommentar, fordi jeg mener det den forestillingen man får kanskje at man sender noe radioaktivt inn I kroppen. Mm. Det kommer noen sånne bølger med radioaktivitet, så får du masse radioaktivitet inn I kroppen. Ja, det kanskje det man oppfatter det som, men nei, altså det man bruker for eksempel, altså først tilbake til spørsmålet, ja det jo farlig, det derfor du bruker det, for du ønsker jo å drepe kreftceller med det. Ja. Da må du jo bruke noe som dreper. Ja. Så du vil jo også skade omkringliggende friskt vev, og her kommer det, altså det litt mer da avansert for at forskjellige typer stråling altså vi kjenner til alfa, beta, gamma det liksom de vanligste stråltypene vi de fleste har hørt om de oppfører seg jo forskjellig i da kroppen og gamma eller røntgenstråling som oppfører seg sånn at du vil også få en stråledose til det vevet som friskt, som ligger rundt. Da snakker vi egentlig bare om, det det samme type som lys, det bare at det mye mer energi. Så det man kanskje det man ser på som stråling, men alfa og beta, det jo partikler. Mm. Beta jo elektroner, og alfa jo en heliumkjerne, to protoner og to neutroner. Så det som å sende små klumper på deg, eller å lyse veldig hardt. Ja, det I hvert fall sånn fint bilde på det. Og I Norge så bruker vi jo røntgenstråling til, eller I hvert fall røntgen og gammastråling til kreftbehandling, og da vil du faktisk få en viss dose også til det vevet som ligger rundt og friskt. Og en viss dose av ioniserende stråling gir jo en viss økt sannsynlighet for faktisk å få kreft senere også. Men de fleste jo såpass godt opp I årene når de faktisk får kreft, at
altså latenstiden det tar å utvikle en ny kreft igjen er gjerne kanskje 20-30 år, slik at det et lite problem. Men på unge mennesker så jo det mer interessant å se på. Og da har du for eksempel såkalt protonterapi, hvor du bruker protoner eller partikler til å bestråle kreft med i stedet for, og de oppfører seg på en annen måte. De gir nesten ikke noe dose til det vevet som ligger rundt og friskt. Men så må det sies også at det jo kreftsvulsten, da. Altså det syke vevet, det det som får den store dosen, for man har jo mange teknikker for å selvfølgelig få gitt. Fokusere, man ønsker jo ikke å gi masse dose i det friske vevet og mindre i det syke, så man har jo selvfølgelig måter å gjøre det på. Men, altså, men svaret jo enkelt, hvorfor bruker du farlig stråling? Jo, fordi det farlig. Nettopp. Ja. Vi skal se om vi klarer å bite i det siste spørsmålet her til deg, Øystein Elgarøy. Det litt stort, så vi får prøve. Hei, en venn av meg la fram følgende problem. Massen konstant. Egentlig det vel energien, men i dette tilfellet blir det samme, og da tenker man vel på E lik MC i A-en, som setter likhetstegn mellom energi og masse. Så hvis jeg reiser i tid, fram eller tilbake, forflyttes masse. Universets masse øker da med min masse i den tiden jeg reiser til, og blir mindre i den tiden jeg reiser fra. Høres umulighet, så da vel tidsreiser umuliggjort. Dette første del av spørsmålet, det setter premisse. Jeg synes dette høres veldig rimelig ut, veldig godt tenkt. En liten applaus til Svein Hoggestad for den konklusjonen. Men så kommer det interessante her, for han sier nemlig, jeg har hørt historien om tvillinger, der en av dem reiser ut på en romferd langt der ute, der tyngdekraften ikke sakner tiden. Når denne tvillingen lander igjen, vil vedkommende være eldre enn sin brors søster. Det ikke slik da, eller noe i den sjangeren? Men ikke dette en form for tidsreise, som altså umulig? Skjønner noe galt her, så mitt spørsmål, hva det som galt i tankene tenkt overfor? Ja, ja. Vær så god, Øystein. Her det mye å ta fatt i. Det, altså, for å begynne med det siste, det såkalte tvillingparadoxet, det jo på en måte prototypen på sånn som alle tidsreiser må foregå i praksis. Og det ikke sant? Det ikke en science fiction-varianten hvor du går inn i en maskin og så plutselig forsvinner den i løse lufta og så dukker det opp mens på tiden til dinosaurene. Nei. Her en som reiser ut i et romskip. Han følger med på tiden på klokka si, og så tvillingbroren hans igjen på jorda og følger med på klokka si. Og så når han kommer tilbake igjen og de sammenligner klokkene, så vil han som har sittet i romskipet finne ut at det har gått kortere tid på hans klokke enn på broren som ble igjen på jorda. For eksempel 5 år og 10 år, bare for å ta noen tall. Ja. Ja. Men hvis du tenker litt over dette her og ser det konsekvent fra synspunktet til en av dem, og ikke blander dem sammen, så vil du se at det finnes ikke noe tidspunkt hvor massen til tvillingbroren har forsvunnet vekk. Nei. Altså til enhver tid så vil han kunne, hvis han har et sterkt nok teleskop, da, kunne se at tvillingbroren der ute et sted, eller er ned på jorda der et sted, sånn at masse har overhovedet ikke forsvunnet her. Nei, men det veldig rart altså, for det har skjedd noe med tida her. Ja, det har skjedd noe med tida, men det er for så vidt, det er innenfor det relativitetsteorien sier du kan gjøre med tid. Hvis du beveger deg gjennom rommet, så vil klokka di tikke med endre seg i forhold til en som står i ro. Ja, ok. Så for den som har vært i ro der, så vil massen ha vært konstant hele tiden. Man vil se at den samme massen finnes der hele veien og sånt. Det bare at ting skjer litt saktere for denne karen som ute på reise. Ja. Endringer i massen. Ja. Ja. Og så det andre poenget som har vært å nevne, og det så sjokkerende at det vil ryste lytterne dypt inn i sjelen. Ja, nå må du være kjapp. For det er nemlig ikke sånn at energi bevart i generell relativitetsteori. Nei. Så universets totale energi trenger ikke å være bevart. Nei. Det bare spesielle enkle tilfeller at den vil være det. Så det kan oppstå masse energi her og der? Og det kan det. Altså det relativitetsteorien sier er at energien bevart lokalt. Det vil si at hvis energien forandrer seg i et bittelite område, så skyldes det at det har enten strømmet energi inn i det eller ut av det. Og nå ble jeg sjokkert, for det her betyr at det var helt feil om meg å be om en applaus for det flotte resonemanget. Dette ikke så veldig mange som klar over. Nei, ok, men da har vi kanskje blitt litt klar over det. Dessverre kan vi ikke utdype noe mer, for nå tiden vår utløpt. Tusen hjertelig takk for at dere kunne være med i dagens Abelstårn i Ekko. Astrofysiker Øystein Elgarøy, kjernefysiker Sunniva Rose, biolog Glenn Peter Setre.
Er det noe mer du liker? Send dine spørsmål til ekko@nrk.no.